Det är vått ut. Det är vått ute. Gul. Kex. Voksen. Løpe. Rygg. Jeg løper. Jeg løp maraton. Morgen. Jeg kan ikke sove fordi jeg har vondt i hodet. Jeg liker ikke noen av de bøkene. Har du joggesko? Har du joggesko? More. Mark. Min. Min. Sykler alltid. Til. Jobb.